This is a superhuman life. You're on your own. spill no, spill It's either me or her and no may since you fell for her we're not one Det er julaften. Det er julaften. Det er rart å tenke på at jeg tenker ikke så ofte på om folk jobber på julaften. Folk jobber ikke på julaften. På julaften jobber indere, somalere og pankiser. Erling, ikke le av at inder sier pankiser. Det er ikke greit. Hva hadde Jesus sagt om deg? Et herregud? Fordi han var jo egentlig fra Midtøsten. ikke sant? Men se på det her. Se på TV-en. Jeg tror jeg kan hjelpe deg. Altså. Men jeg og filmer en dokumentar om jula. Kan du, kan du bare spørre om akkurat det samme om igjen? Spør, spør meg om det samme igjen. Okay, ja. Det er julaften. Klokka er fem over halv to. Shit. Så eh, Kan, du, kan ja. du bare stille meg det samme spørsmålet? Sa? Stille samme spør OK, jeg skal, jeg skal gjerne ha en gave til en tolvåring. Og uh, det er julaften, og det er veldig dårlig tid. Um, jeg har bestilt den gaven på internett. Den var på vei, uh, og den kom fram i dag. Hva er greia med postkontor som bare stenger klokka tolv liksom, på dagen? Uh, de i posten de jobber jo jobber ikke, liksom. Nei, det er, det er julaften. Liker han spill? Spill? Ja, hva slags spill er det han eh... Brettspill og ludo og sånt? Jeg. Nei, nei, TV Videospill og dataspill. Ja. Nei, Jeg er ikke sikker på det. Har du mulighet til å finne ut? Kunne, kunne du ringt noen, eller Ja, jeg kan ringe dattera mi. OK. Ja, okay. Ja, bare Plott. vent nå ja. et sekund. Så er jeg, okay. Hallo? Silje? Hei, jeg heter pappa. Du, jeg, jeg Du vet, gaven til Sander, det ble noe rot. Uansett, når det gjelder spill, dataspill Hva spiller han? PC, ikke PlayStation. OK? Greit. Ja, vi snakker om det etterpå. Yes, vi ses hjemme. Ha det. Han spiller på PC, PC. og han liker uh, skytespill, fantasy og sånne ting. Det du gjør mm. Du går hjem, og så søker du Steam. Okay. For du kan gi han spill i gave mm. gjennom okay. Steam. Og det er masse spill der. Det er liksom Player unknown, uh, GTA 5 Player unknown? Uh, ja. unknown, altså. unknown Jeg kan skrive <laughs> ja, det ned for deg. Det. Jeg kan ned. OK, kult. Cool. Uh, no. Ok, Ok, bare kjøp et av de her, da. på online. Ja. Okay. Men hvordan får han det spillet, da? det spillet? Sånn, ja. okay, mm. her Jeg du deg? Ok. Ja, vet hvis, hvis ikke får det til, er det. til, så, okay. så, så så jeg er det. Er Jeg jeg er ikke så god på greiene. Okay, du. Yes. Da tror jeg du har meg, sannsynligvis. Uh, Stort. Jeg må bare fortsette, for ribba står på bordet. Liksom. Ja. Ring om det er noe. Takk for hjelpa. Bare yes. hyggelig. God jul! jul mann. Det er ekte norsk jul. Heftig, ass. La meg intervjue deg, da. Nå, da? Om julen. Nei, kom igjen, da. Erling, du bor gratis på sofaen min. Hva forbinder du med norsk jul? Snømenn, julenissen, julekaker, grevinnen og hovmesteren. Så ikke kristendommen, Jesusbarnet Jo, altså, det er viktige deler av det òg. For, for Vi dro i kirka og sånn. Mm. Når jeg var mindre. Fordi dere er kristne? Mest fordi det var tradisjon. Mm. Tror du det er noen negative konsekvenser ved at man feirer jul. Altså, Annet enn at folk blir feite? Det er ikke noe gærent med å være feit. Tror du det er noe negativt ved julen? Jeg har ikke tenkt så mye på akkurat det. Men hva med de barna som kom på skolen i januar og ikke har fått noen julegaver? Det er kjipt, altså. Det er, er dritkjipt. Altså for min del så er ikke jul sånn jeg syns ikke jula er noe big deal. Man kan godt droppe jula for min del. Takk. Uh, gi meg litt mer motstand. Liksom, du er norsk, ikke sant? Yeah. Du digger jula, det er det beste du vet. Ja, men jeg jeg kommer ikke til å sitte her og late som at jeg elsker jula. Jeg gjør ikke det. Hva gjorde du på julaften, da? Jeg er i Paris, jobber jeg jo. Mm. I Paris. Så du har ikke vært innom hjemme og sjekka om det er noe? Kose meg her. Var det fett? Det er min juletradisjon her. Fyre opp her inne og sitte og se på Home Alone. <laughs> Digg, da. Konge. Hva <laughs> pleier dere å spise på julaften, egentlig? Jeg har null tro på at dette blir godt. Altså. Bare vent og se. Det blir godt, tro meg. Det er julepølse og curry. Mm -hmm. Det er det der. Bare masse. Det er Asian Christmas. Vi pleide å feire romjula fordi det var tilbud på all maten. Pappa kalte det Jol i romjul. <laughs> okay. Mye bedre og mye billigere. Kjør. Sjekk nå. Ferdig. Så digg, det da. Her blir det bra, altså. Mm. Skal jeg gjøre alt, eller? Alt. Står tungt i kameraet her, eller? Kom igjen, da. Jeg har handla og sånt, kom igjen. Ikke ja, være en bitch. Nei, greit. Åssen ting bør vi ha, da? Tenkte du kunne lage mammas store, gamle oppskrift nellik, nellik masala. Mm. Med Jesus Christ for oss. <laughs> Kødder du med meg nå? Nei. Jesus Christ-rice. Jeg lover! Hva er det som er i Jesus Christ-rice? Kanel, kardemomme, juleanis og pepperkakekrydder. Det er ikke noe som heter pepperkakegryder. Sånn jo, det er jo det. Nei, det, er det ikke. Finn noe som ligner, da. På pepperkakegryder? Eller ta ekstra kanel eller noe sånt. Kanel i ris? Sikker? Ja! Det blir sånn julesmak. Nei. Tror jeg. Du går og takker meg etterpå, liksom. Bare gjør det, Kom igjen. Skal du filme meg siden jeg spiser? Ja, du må ta første bit. Kom igjen, da. Bare spis. Great. Indisk julemat på nyttårsaften. Oh, ja. Jeg er skeptisk. Skulle bli sorry for det, men Ikke verst. Hmm. Hva føler du nå? Det er faktisk ikke så greit. Nei. Det er faktisk ikke så gærent. Altså. Det er ikke så gære. Nei, det funker! Det er så jævlig kjipt. Jeg skulle ønske du smakte skikkelig dritt. Men det, gjør, det er godt. Altså, mat er mat, vet du. Skål! Mm. Hvem er det? Det er bare Alba. Det er selvfølgelig. Det er ikke bare Alba. Hun altså. bare spør om hva hun må spørre om hva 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 jeg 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 skal skal i kveld. Den mm. den klassiske, å, beklager at jeg knuste hjertet ditt og ble sammen med eksen Nei. min. Men, hva skal du på nyttårsaften, Erling? <laughs> det Det er er ikke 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 helt. Det er, det er noe sånn... hun Hun tenker, bitchen er gal. I'm bitching a, bit a go. Bro. I'm bitching a false. Kite, I'm bitching a false. a false. I'm better. am better. Ah. a You're <notableurt Weltson> <tim> mmm <,��gaard> bitching a a false. You're bitching a a Ille, Nei, det er ikke så ille, faktisk. Det er faktisk ikke så gærent. Hva er det du svarte, jo? Jeg har ikke svart ennå. Bare, si, bare si at du er opptatt. Vi skal jobbe. Mm. Hvor ja. ja. fikk jeg melding av Iris? Fy faen, Iris? Tror du nabojenta mi òg, eller? Fy fader, det er all over the place. Hva sier Hun om... Jeg på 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 å bli med festivus ass. Hva er festivus? er Peiling. Vi eller du? Auss, Eller du? Du meg, men oss. Jeg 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 jobber jo på du jobber jo kvelden andre på morgenen. ikke vet det!